I Advania vi genuint opptatt av teknologi og hvordan du som kunde skal kunne utnytte den best mulig. Innen sikkerhetsbransjen forenkler vi den digitale hverdagen for virksomheter som Nokas og Securitas. Nokas et sikkerhetsselskap. Vi har vanlige, tradisjonelle sikkerhetstjenester, vakthold, både mobilt og stasjonært. Og så tilbyr vi en del rådgivning innenfor sikkerhet og brandvern. Vi jo et solid sikkerhetsselskap. Vi ca. 6000 ansatte og omsetter for ca. 2,5 milliard. Vi over hele landet, og vi vel kanskje mest kjent for vektetjenesten vår. Vi har noe som heter mobilvektere. De reiser rundt på gitte ruter med en bil og sjekker ting. Da må vi kommunisere med vekteren for å fortelle dem hvor de skal den, hva det som har skjedd der. Det går via denne ERP-løsningen. Å finne en riktig samarbeidspartner alfa og omega. Det et langsiktig samarbeid, for det ikke et system du skal ha bare for en liten stund. Så det viktig å finne noen som skjønner oss, og som skjønner hva vi ute etter. Som samarbeidspartner så valgte vi Advania. Her har vi en samarbeidspartner som skjønner at vi har en utfordring, og det her må løses. Vi visste at de hadde gjort en del implementasjoner hos andre selskaper i samme segment. Vi valgte Advania fordi de svarte godt på det vi spurte om, så innga de tillit, og de hadde helt åpenbart riktig kompetanse. Teknologi null og en. Vi mennesker så uendelig mye mer. I Advania forener vi teknologi med erfarne, lyttende og skapende mennesker. IT jo viktig for enhver eneste virksomhet. Ikke bare fordi vi avhengig av det, men også delvis fordi det en verdiskaper. Og stadig mer og mer blir software. Og det gjelder også oss som selskap. Vi må ta dette innover oss og bruke IT. Vi kommer til å levere mer på kombinerte tjenester. Det at vi bruker både teknologi og vektere for å holde sikkerheten og overvåkningen. Så det vel det som mye av fremtiden, at vi digitaliserer en del av tjenestene våre. Før vi implementerte det nye ERP-systemet, så hadde vi et gammelt økonomisystem, så vi trengte å implementere et helt nyttet, som var enklere å integrere med systemene som man har i dag, rett og slett. Hverdagen for oss når systemet kommer i drift skal først og fremst bli enklere. I dag har vi to systemer som vi må støtte oss til for å gjøre mye av de samme operasjonene. Dette et betydelig mer sofistikert system enn det foregående vi hadde, og det gleder vi oss veldig til. Stoltheten har vel øket betraktelig på denne systemsiden med at vi har fått nytt ERP-system. Et ERP-system, det hjertet og navet av vår virksomhet på mange måter. Advania. Vi kaller det Technology.